det kanskje er bra ut, det kanskje fint ut. Kanskje en eller to blocks er nok. Vi satser dem sitt her. Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Rovin. Og I dag, folkens, er tilbake på Zoon. Jeg skulle egentlig bare sjekke her på en automatisk kufarm vi har. Men jeg gjorde den der nettopp, sant det? Så, yes, vi I alle fall tilbake. Kjempehyggelig å se deg. I dag så vet jeg helt hva vi skal gjøre på Zoon. Vi lagde interiøret I forrige episode. I dag så tenkte jeg å gjøre noe annet. Jeg tenkte egentlig å fjerne trær og fikse hull og sånn I byen. Så jeg tenker jeg faktisk skal ta og gjøre det, men skal snakke om en del ting som kan være ganske interessant å høre på. Så vet du, kanskje jeg må ha mer dirt. Jeg tenker at det 4 stacks nok. Ok, yes, super sweet. Så da, akkurat nå, så klokka halv 12. Nå ser jeg at pappaen min har ringt meg, så jeg skal ta og ringe han etterpå. Men uansett, det mandag, klokka 11:30. Jeg starter ikke på jobb før klokka 2 I dag. Jeg har fått en uplassering på en restaurant I Trondheim. Så det egentlig supersweet, for da har jeg tid nå til å våkne tidlig. Jeg våkna I 6 I dag. Jeg tror jeg våkna 5:30 og lå til 6, og så våkna jeg. Stod opp og dit med datan laget frokost, og ja. Så satte jeg I gang og filmet en video nå, så etterpå så skal jeg sikkert på jobb, men skal vi se, det ikke det jeg skal snakke om akkurat nå. Det egentlig litt rundt om fremtiden. Litt rundt om fremtiden på selve YouTube-kanalen min, litt fremtiden min. Og det egentlig vlogging som jeg har super lyst til å begynne med. Jeg har så lyst til å begynne med å vlogge og sånn. At dere aner ikke. Jeg drar så ofte til Oslo nå at jeg har bare vlogging liksom. Vlogging den tingen jeg har lyst til å begynne med. Super masse. Så jeg streamer en del for å kunne nå det målet mitt om å kjøpe mikrofon til kamera som jeg bruker nå. Det kamera her, det da en Canon 700D som jeg bruker til facecam, så nå vet dere også det. Men jeg tenkte å kjøpe mikrofon til det, sånn at jeg kan bruke det til vlogs og sånn. Stativ har jeg, så nå mangler jeg egentlig bare mikrofon. Så jeg prøver å streame for å ha nok til det. Gjør det. Kjøper et brukt et på Finn, eller det ikke brukt engang, det et helt nytt. Det en helt ny mikrofon som aldri brukt, som jeg bare har bare de har fått, og så han bare lugger på et lager, beskrivet. Så jeg prøver I alle fall det meste å prøve å få råd til det der mikrofonen og lage så mye vlog som overhovedet mulig. For jeg har super lyst til å begynne med sånn med ADM & Life og sånn og vise dere litt av livet mitt. Det har jeg kjempelyst til. Skal vi se her da. Så jeg skal ta vekk en del trær her. Nå har jeg evigheter med livs. Jeg tenker at jeg skal ta den her, for jeg har masse saplings. Jeg har kjempe saplings. Så dere, ja, jeg har så mange saplings at jeg trenger ikke så veldig mange mer med saplings. Jeg kan bare ta og plante mer, og det jo trær overalt I Minecraft, så jeg ser ikke noen problem med det. Sånn, der I alle fall. Da blir det kjennes ut litt finere. Jeg skal ta og sette opp den her en høyere. Skal se hvordan det her blir da. Kanskje blir for høyt, så. Ja, det kanskje bra ut. Det kanskje fint ut. Kanskje en to blocks nok. At det setter slabs opp her. Eller kanskje 3. Det må jeg se han litt på egentlig. Men siden jeg har et ganske stort hus nå, siden jeg har en ganske stor farm, så tenker jeg det at 3 kanskje den maksimale høyden jeg kan gå. Der, mer oak leaves. Der, 1, 2, 3, 4 og 5. Og så kommer det å komme seg ut her. Det blir jo egentlig å lage en dør eller noe sånt. Men det blir ganske høyt så. Som dere skal se, det blir ganske høyt. Så jeg litt usikker om 3 blocks blir, eller nok. Hvis jeg tar og springer tilbake nå, så skal jeg ta og lage meg noen slabs. Jeg ikke sikker på hvilken farge jeg skal ha på slabsa. Siden jeg har, ok, kanskje spruce slabs, kanskje stone slabs blir å bruke. Vi får se. Sånn her har vi I alle fall stone slabs. Det ser, ja, det ser greit ut. Det kanskje blir litt høyt med 3 stykker. Så det spruce og spruce garantert favoritten min på det her, alt sammen. Men 3 stykker ser jeg her nå at det blir litt for høyt. 3 blir for høyt. Det blir det. Spruce garantert min favoritt. Det ser jeg tydeligvis åpenbart her. Stone så egentlig ganske fancy ut ovenfra, men det så ikke ut nedefra. Så spruce blir vel egentlig favoritten min her.
blir nok det. Så derfor må jeg bare ta den absolutt alt sammen igjen. Da trenger jeg en saks, som vanlig. Eller jeg kan faktisk ta ned alt sammen, bare hjelp av hånda mi. Kan jeg ta og se. Det kan ikke ta så lang tid, liksom. Så noen ganger ser jeg mye bedre. Det synes jeg ser mye bedre ut. Dette synes jeg så kjempefint ut. Dette ble jo strålende. Det ble helt fantastisk, kan jeg si også. Tror du sitter noe på? Tror du sitt kamera? Det han filmet med, så... Så vi fikk ikke til å sove. Vi må egentlig prøve å gjøre noe annet imens. Vi skal ta og fjerne en del hull her, sånn som for eksempel litt nå. Sånn her, det her er ikke fint. Men hvis han... Skal vi kjøre nå. Hvor er du han? Der er du. Du kan gå ned her. Så skal jeg ta og så tett igjen de hullene som er åpne. Som ikke er så veldig fin, og de hullene som ikke ser så veldig bra ut. Siden jeg har jo ikke begynt på det enda, men i alle fall inn ned her, så har jeg tenkt å ha det samme tema som jeg hadde på her. At vi har stone og andesite. Det er en veldig, veldig fin blokkombinasjon i alle fall. Så, men det er planer, som sagt, det er planer. For dem som ikke vet det, så skal jeg ta og så lage en brygge igjen en gang her. Altså, det er ikke så veldig, det er ikke så store muligheter egentlig til å fære med båt og sånn. Hvor plassen er her? Den går skikkelig litt lengre bortover her nå. Vi kan ta og sjekke det. Nå lager jeg meg enda nytt crafting table. Jeg er super fint til å lage meg en crafting table. Jeg tror ikke... You guys don't have a clue. Men i alle fall, vi lager en oak boat. Vi gjør det. Så tar vi oss og padler litt fremover og ser hva som har oss å vente. Vi har i alle fall sugens her. Det går ikke så langt bortover som jeg hoppet på. Det går litt lengre bortover der. Alt det her kan jeg jo finne på kart og faktisk, så det er en ny ting som jeg sjekker med Minecraft. Ellers så tenker jeg, jeg tror ikke at det går noe lenger her, det kan godt, nei det er ute, det er enden her. Hvis du ser over her så er sikkert noe vann her også, ikke det? Jo, det er noe vann her også. Så, men ja, det blir i alle fall brygge, ja. Dere ser her, det kjente å bli bra. Det her kjente å bli strålende, tenker jeg meg. Der. Jærlig. Stoppen er det kanskje? Det stopper det, vet du. Skal vi ta rygg opp her da, sånn. Der. Oi, nei. Samme måte. Ok, det får bare stå der. Det får bare ligge til ankret her. Det får bare ankret seg her. Ja, men det var basically det. Så nå er jeg fortsatt mest spent på å se om det er noe mer hula som gjemmer seg her. Veldig, veldig interessant å egentlig bare utforske det hulaen egentlig. Her er noe, her har jeg fått en ravin. Hvor hopper du med her, så du dør, liksom. Faktisk. Men ok, jeg mener at det har skjedd i alle fall en til hula her. Som, her er den hula borte. Den er rett under gården vår. Her er også en hula. Her har det vært. Det har jeg. Den her går dit. Jeg har vært her også. Her har jeg vært, som sagt. Det her er tatt av for nå. Det her er tatt av for nå. Supert. Plassen her også. Vi har en del til. Vi har med dørt, altså. Vi har det. Så hvis jeg tar noe og... Her. Ta ned treet her også. Jeg vil ikke prøve å ta ned alt for mange trær. Selvfølgelig vil jeg ta ned masse trærne, men ikke absolutt alle trærne. For jeg synes det er fint når det er ganske mye trær her. Vi kan selvfølgelig plante trær ellers også. Men det er custom trees. Jeg liker å lage mine egne trær når jeg først skal lage trær. Gjør jeg. Det er liksom de trærne du lager selv som ser best ut. De ser mest naturlig ut. Selvfølgelig er det ganske fint med trærne som er generert i Minecraft også. Men det er en av dem du virkelig lager som er de feteste. Det synes jeg i alle fall. For det finnes så mange fete design på... Trær som er realistisk, og det finnes så mye fete genererte trær også. Men det er i alle fall dem som du selv har laget, som ser best ut, synes jeg. Og der har vi. Skal vi se her nå. Vent, det er litt regnet. Jeg trenger litt mer sten. Vi trenger litt mer sten, altså. Skal vi se nå. Hellige Jesus, hellige Gud, gi meg litt mer sten. Litt mer stone. Der. Work, du vil si mi, du, mi, du, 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 du. Kanskje litt gress, kanskje har vært litt fint inn her, egentlig. Vet du, jeg aner ikke. Vi får se på det. I alle fall, vi passer i en del andesite her også, så det ser litt
så ser litt bedre ut. Nå så det egentlig ganske dødt ut på alt sammen her. Der fyller vi med alt med andesite. Det er andesite. Ja, det er andesite. Å herregud, jeg har oppgitt. Jeg hadde gått ut og sagt feil nå hele tiden. Der skal det ha blitt katastrofe. I hvert fall for min del. Det har blitt en stor katastrofe. Der, der, der. Det blir ikke sånn, nei. Det blir der. Andesite her. Ta vekk den her også. Og der har vi, vet du, supert. Det ser så mye bedre ut allerede, altså. Det ser så mye bedre ut. Bare av å gjøre en liten ting, så da ser det så mye bedre ut. Skulle egentlig gjort det her for lengst, da. Men det ser i alle fall så mye bedre ut. Så jeg vil si tusen hjertetakk for å se på episoden her. Det har vært veldig hyggelig å spille solen. Ta gjerne og slegg en tommel opp til den som kommenterer. Ta den som abonner, ta den som abonner på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, you name it. Ta gjerne og gjør det. Så får du ha en riktig god dag videre. Du får ta og ha det. Så snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.